I denne instruksjonsvideoen skal vi lage besiffring. Vi velger noten som besiffringstegnet skal plasseres overfor, her sånn, og bruker hurtigtast Ctrl K, K for Christian, eller K for kord, akkord, og så setter vi inn en stor C med Shift og C. Nå flytter vi markøren til neste takt med tabulatortasten, og så skriver vi inn E-moll 7. Og flytte markøren videre med tabulatortasten. Hvis du trykker flere ganger og flytter for langt, så kan du alltid gå tilbake igjen med Shift og tabulator. I tredje takt skal vi ha F-my-7. Og så skal vi ha C over E, tabulator for å gå videre. Og her skal vi ha D-moll 7. Og så kommer neste akkord på tredje pulsslag i femte takt. Og da flytter vi markøren med mellomromstasten. To trykk for å gå til tredje slag. Så skriver vi inn F over G. Altså F-dur treklang med G i bass. Så bruker jeg tabulatortasten for å gå til neste takt. Skriv C. Går til neste med tabulator og skriv D7. Så skal vi ha D-moll 7. Og så mellomromstast. To trykk på den for å gå til tredje pulsslag i takten. G7. Trykk i tabulator for å gå til neste. Her skal jeg ha samme besiffring som i foregående takt. Nå er det dessverre ingen funksjon i MuseScore versjon 1.1 som gjør at vi kan kopiere flere besiffringstegn. Jeg kan godt kopiere ett. Jeg kan klikke på D-moll 7 her. Legg det på utklippstavla med Ctrl-C. Og så velg noten her, hvor besiffringstegnet skal limes inn, og lim inn med Ctrl-V. Men hvis du skal skrive inn mange tegn, så er det, eller kopiere mange tegn, så er det sannsynligvis kjappere å skrive dem. Velg tonen her nå, for å skrive inn det neste siste tegnet. Trykk Ctrl-K for kord. Skriv G7. Opp til neste takt med tabulator, og skriv C. Og når du er ferdig med alle besiffringstegnene, så trykker jeg på Escape en gang for å hoppe ut av skrivemodus, og en gang til, slik at ingen objekter er valgt. For å samle alle besiffringstegnene på en linje, slik at de får samme avstand til notestaven, så høyreklikker du på det første tegnet, og velger velg alle like elementer. Så samle dem på en linje var vel utseende og nullstill posisjoner, eller bruke hurtigtast Ctrl-R. Nå kan jeg justere avstand mellom besiffringstegn og notestav ved å holde Ctrl-tasten, mens jeg klikker og skyver opp og ned på besiffringstegnene. Pass på så du ikke forskyver dem horisontalt, så de havner på feil sted eller til feil tid. Hvis du vil endre måten en akkord besiffres på, kan du høyreklikk på et besiffringstegn og velg egenskaper for besiffring. Klikk. Her kan du spesifisere helt nøyaktig hvordan du vil at akkorden skal besiffres. Trykker jeg bare cancel for å gå ut her. Klikk. Jeg kan også endre størrelsen eller skrifttypen for besiffringa. Og det gjør jeg her ved å velge stil og endre skriftstil, og så velger jeg besiffring her i venstre kolonne. Besiffring, klikk. Da kan jeg endre skrifttype her, og størrelse i det feltet her. Så klikker jeg på Apply for å se endringene i notevinduet her. Sånn.